Hjertelig velkommen til musikalen Annie! Det er så gøy at vi i år kan få lov til å spille for mennesker i salen. Det synes vi er veldig, veldig, veldig stas. Og nå er det faktisk syvende forestilling egentlig vi har. Og nå skal vi skvise ut det siste og gi dere en skikkelig god opplevelse. Annie, hun er en jente på 11 år som bor på barnehjem og er foreldreløs. Og så har hun lyst til å finne litt ut av dette her med foreldrene. Og på det barnehjemmet så jobber det en dame som ikke er så veldig grei. Hun har lyst til å rømme fra derfra. Annie har lyst til å rømme derfra. Og så møter hun en mann som er veldig hyggelig og som har lyst til å være sammen med Annie hele tiden. Og så er det en ting da, som er veldig, veldig fint med Annie. Og det er at hun klarer liksom alltid å se litt positivt med ting. Tenk at det kommer en dag i morgen, det ordner seg. Og det er en fin ting som vi kan ta med oss alle sammen. Og da håper jeg dere har satt telefonen i flymodus. Og så skal dere få kose dere masse med Annie! Snavla? Ikke driv om bobbene, Pepper. Nå har du ikke gjort det nå. Har hun ikke holdt meg våken, kanskje? Det er du som holder oss våkne, Pepper. Å ja, har du tenkt å gjøre noe drastisk med det, eller? Hør på barnehjemmets boksemester, da. Milde Moses, snille Moses. Nå slåss de så høyt at ingen får sove. Klapp igjen, alle sammen. Under dyna og sov. Og det er på rødrappen. Slapp av, Molly. Annie er hos deg. Det var mammaen min, Annie. Vi var på ferie, og hun løftet meg opp, så jeg skulle se alle de store båtene. Og så gikk hun til meg mens hun vinket, og så kunne jeg ikke finne henne noe sted. Hun var borte vekk. Så. Puss nesen din nå. Det var bare en drøm. Prøv å sove litt igjen. Klokken er over 3 på natten. Annie, kan ikke du lese lappen din for meg? Enda en gang. Vær så snill. Ok da, Molly. Nå er det i gang igjen. Ta godt vare på det lille gullet vårt. Hun heter Annie. Hun er født den 28. oktober. Vi lover å komme og hente oss så snart vi kan. Hun har halvparten av en lykke min hengende rundt halsen. Den andre halvparten har bibeholdt. På den måten kan vi bevise at vi har foreldre når vi kommer tilbake. Lille, snille Moses, de gjør narr. All right. Vil dere stå med tærne på plass inn i munnen eller under puten? Du er heldig, Annie. Jeg drømmer om å ha ordentlige foreldre, men det har du. Helt ordentlig. Ja, tenk. Jeg har det. Et eller annet sted. Kanskje fjernt et sted kan henne like ved. Hjelper han henne i Yeah.
Hva er det nå, da? Anne, hvor har du tenkt deg han? Jeg rømmer. Å, Mille Moses! Ja, foreldrene mine kommer nok aldri hit for å hente meg. Så da får jeg heller dra og finne dem. Du er gæren, Annie. Med sendingen får helt sikkert tak i deg. Ja, og da blir det manko på, da. Ja, men det bryr meg ikke om. Jeg orker ikke være et sekund lenger. Ok, nå går jeg. Ønsk meg lykke til. Lykke til, Annie. Ha det bra, Therese Galle, og lykke til. Aha! Der tok jeg deg. Jeg hørte alt. Jeg hører alltid alt. Opp med deg! Opp, sa jeg! Ja, Miss Hennigan. Snu seg rundt! Rundt! Sånn, ja. Og hva heter det så? Jeg elsker deg, Miss Hennigan. Åh, foreldreløs i krapphild! Jeg er ikke noe foreldreløs! Foreldrene mine la igjen en lapp hvor det stod at de elsket meg, og at de kommer tilbake for å hente meg. Det var i 1922. Nå har vi 1933. Dere andre, opp med dere! Og du, Annie, på plass der borte med de andre drittungene. Så, som straff for narrestrekene hennes, skal dere skrubbe gulvet og ta av alt sengetøyet til vaskerimann. Hæ? Klokken er jo ikke mer enn 4 om morgenen. Det vet du vel. Se og kom dere ned på de knoklete knærne dere som begynner å skrubbe. Gnikk og gni til denne svinestien skinner som solen. Ja, Miss Hennigan. På plass! Ikke varm grøt i dag. Dere får kald grøt. Og når grøten er vel fordøyd, er det på tide å gjøre klart alt det sengetøy til vaskerimann. Greit? Ja, Miss Hennigan. Sengeskifte. God morgen, Mr. Brundles. God morgen, unger. Her har jeg rent sengetøy, og det kommer jeg med en gang i måneden. Enten dere trenger det eller ikke. Kan du ta det? Heisan, heisan, Maggie. Hvordan har så den vakreste jenta sør om 14. gate i dag? Ja, så Bundles fremdeles overfylt av svulstige gloser. Maggie,
Hva som gjør at jeg ikke kommer inn I målområdet ditt? Fordi ingen skårer på meg før på bryllupsnatten. Se å komme deg av gården med skitten til din stor flørt. Ja, ja. Vel, på gjensyn da, min skjønne. Og god jul. Kaller du dette rent, Annie? Det ser ut som en svinesti... Annie! Hvor Annie? Annie ikke her. Hva mener dere med Annie ikke her? At hun ikke jeg vel? Hun ble med Mr. Bundles. Ikke deg, skurven! Jeg! Bundles! Hvor tid? Kom da, bisken. Kom da. Kom da! Epler, friske epler, 2 for 5 cent, friske epler. Unnskyld meg, men du har ikke tilfeldigvis noen epler til de foreldreløses festlunch, vel? Altså, jeg får jo ikke solgt noen likevel, så jeg kan jo like gjerne bare gi dem bort. Tusen takk! Men når den festlunchen? Akkurat ved første biten. Jeg kneipet bikkja inn I smuket der og puttet den I buret. Bra jobba. De ser et bunt meiløse hunder som flakker rundt omkring her. Kom igjen, Charlie. Disse løsbikkjene, altså. De holder oss våkne om dette og driter overalt. Ja, fy søren. Oi, sann. Der de ikke klar til å fange. Stakker de jeg. Har de vært slemme mot deg? Prøvde å fange deg? Vi to I samme båt, vi. De forsøker å få kloen I meg også. Men ikke vær redd. Jeg skal ikke la de få tak I noen av oss. Jeg skal passe på deg, jeg. Alt skal bli så bra så. For oss begge to. Om ikke akkurat I dag. Ja, så husk at... Det kommer en dag I morgen. Du må tro og håpe at I morgen blir det sol. Vi glemmer alt nag I morgen, plagene vil jages hen I morgen. Det blir sol, som dagen I dag fylt med motgang. Må du aldri gi opp, nei stopp med det. Se, det kommer en dag. Kom inn til meg. Hva det for noe? Den bikkja der. Har ikke jeg sett den fly rundt I området her før? Jeg kan ha en løsbikkje, hva? Løsbikkje, han? Han min. Han din, han? Og hva heter han da? Han heter Sandy. Akkurat. Sandy heter han. Jeg kalte han det på grunn av den fine sandfargen han har på pelsen sin. Sandfarge? Ok, se om han lyder navnet sitt da. Lyder? Mener du at Jeg skal rope på han. Helt riktig. Du skal rope på han. Med det fine navnet hans. Sandy. Vel, jeg har nettopp fått han. Og det ikke alltid han så veldig lydig av seg. Rop på han. Sandy! Kom hit! Flinke gutten! Sandy! Kom igjen, flinke gutten! Flink Sandy! Gode gamle Sandy! Kanskje det var hunden likevel, da. Men neste gang jeg ser dere to, skal han ha lenke, og du lisensen hans. Hvis ikke, så det rett tilbake til hundefangeren med han. Og det siste farvel. Det klart? Helt klart. Lenke og lisens. Alt I orden. Se å komme dere av gårde nå, da, begge to, før det blir forkjølet I det kalde vinterværet. Å, vinterværet, det gjør ikke meg noe. Om dagen I dag fyll med motgang, finnes det alltid en sol. Og solen vil skinne, alt vondt vil forsvinne.
Jeg trenger flere planker for å gjøre fra balkongen min. Hei, Eddie, kan du komme og hjelpe meg litt? Selvfølgelig, skjønnheten min. Nei, se her da. Her vi jammen godt stoff igjen. Hæ? Hvor? Hva? De fikk Hoover inn I det hvite hus, og han brakte folkets strømmer I grus. Tusenvis av tidligere velstående borgere satte sin lit til den forrige presidenten, og må I dag ta til takke med å leve sitt liv I en brakke. Nå, hvordan gikk det I dag, El? Det bor 7 millioner mennesker I den byen her, og jeg har ikke fått solgt ett lusent eple. Bare I New York alene finnes det mer enn et dusin brakkebyer, såkalte Hoovervilles. Se, her vi igjen, brakken på 59. gate. I dag så vårt hjem en brakke. I dag sult og daglig brød. Vi et etterslep av krakk. Utenfor barnehjemmet for 11 år siden, vel? Nei. Madame, monsieur, maten servert. Vi tar en enkel suppe til forrett. Hei, småte. Du sulten? Nei. Ikke. Greit nok. Men hunden min Ta med deg bikkja di og kom, du. Skal finne kopptene. Ja, ta min, du. Å, tusen takk, damen. Å, bare kall meg Sophie. Spis deg mett nå. Hva du gjør ute på den tiden av døgnet? Jeg leter etter foreldrene mine. De blitt borte. Borte? Hvor lenge har du letet etter dem da? 11 år. Det kaller jeg borte vekk. Men du finner dem, du? Ja, det kan du stole på, Eskal. Nei, sant. Det har jeg ikke hørt siden 1928. Hva da? Optimisme. Hva vi å være optimistiske for, da? Livet rene marerittet. Ja, men det jo lov å drømme. Trafikken buldrer over hodene på oss hele natta. Da holder det noe våkne fra marerittene. Vi har tomme lommer. Dere har lommer I det minste. Iskalde fingre. Da tomme lommer gode å ha. Og så har vi aviser som sengetøy. Så kan dere lese på sengen. Ok, se og flytt på dere nå. Kom dere vekk, fordømte bomser.
De ikke bomsa, tenk! Av gårde nå! Vi skal rive den slaghaugen! Se opp, dere! Kom dere vekk! Kom igjen, Sandy! Sammen, løp! Slepp meg! Jeg bor her! Bomser oss. Ta det neste gang. Det gjør vi. Ja. Du vet den fine silkeputten din med broderier og sånn? Ja. Molly har kastet opp på hele putten! En vanlig kvinne med drømmer om han som tenner illen I min kropp, men ingen mann får brann I stand. Så hvorfor får jeg pikebarn han stopp? Pikevin, pikegrin, pikeglin tar snart knekken på meg. Tar jeg nå knekken på disse små vil retten forstå? Romantikere bringer CBS-radion 79. Episode av M.A. Perkins. Datteren til M.A. Faye har endelig bestemt seg for å gifte seg med Carl Michaels. Og så sist fredag reiste Carl tilbake til Chicago. Åh, Carl, ikke dra fra Faye! Men ikke før hadde Carl dratt fra byen, så dukket Dr. Andrew på. God ettermiddag. De Miss Hannigan, ikke sant? Det stemmer. Jeg Constable Ward fra 17. distrikt. Vi har funnet den lille rømlingen deres. Du der, kom hit. Åh, tusen takk, herr overkonstabel. Vi fant henne I en av disse brakkebyene ved elva, sammen med en gjeng boms. De var ikke bomsa, tenk! Hun hadde med seg en møkkete bikkje også, men den slapp unna. Åh, stakkars liten, har du vært ute I den bitende kulden med så lite på deg? Åh, jeg håper inderlig ikke du har pådrett deg en influensa. Tusen takk igjen, herr overkonstabel. Bare en del av jobben, kjære dem. Og du, får jeg høre en gang til at du har stukket av hjem fra den charmerende damen, så... Ja, god ettermiddag da. God ettermiddag. Og nå når det bare oss to her, så skal du være glad hvis du slipper ut av den døren før 1950. Nå, Annie, du ikke glad for å være hjemme igjen? Jo, Miss Hannigan. Nå, din lille løgner! Hva det jeg alltid har lært deg? Aldri lyge. Nå, Annie, hva det jeg alltid har lært deg? Aldri å lyve, Miss Hannigan. Når du driver og holder på sånn, det nok til å få misper.
barnevernsstyret begynte å stikke nesen sin i hva som skjer her. Og det skal jeg love deg, ditt lille krek, og dette skal du angre. Vær du sikker! God ettermiddag. Og de er Miss Hannigan? Ja, utmerket. Mitt navn er Grace Farrell, og New York Citys barnevern har gitt meg beskjed. Vent et øyeblikk. Jeg kan forklare alt sammen. Du skjønner, det var ikke min feil. Det var Annie som bare smatt opp i bøllen sin skittentøyskurv. Og jeg vet at jeg burde ringt Miss Donatelli i stedet for politiet. Miss Hannigan, de får virkelig unnskylde meg, men nå skjønner ikke jeg det døyt av hva de driver og prater om. Akkurat, ja. Nå skjønner jeg. Det du driver med, selger sånne skjønnhetsprodukter. Og er det noe jeg ikke trenger, så er det sånn. Kom deg av gårde. Miss Hannigan, jeg selger deg ikke noe som helst. Jeg er privatsekretæren til Oliver Warbucks. Oliver Warbucks? Ikke den berømte Oliver Warbucks? Han og ingen annen. Å, milde himmel. Og jeg har hørt at Warbucks har mer penger enn de stjerner på himmelen. Det vet jeg ingenting om. Miss Hannigan, Mr. Warbucks har bestemt seg for å invitere en liten foreldreløs til å tilbringe juleferien hos seg. Og jeg er kommet for å plukke den som passer. Du er sikker på at den ikke heller vil ha litt damebesøk da? Jeg har 2 ukers ferie til gode. Åh, hva slags barn kunne han tenke seg? Vel, hun måtte være vennlig og intelligent. Mississippi! Stor AMI, dobbel SI, dobbel SI, dobbel PI. Mississippi! Og hun var et godt humør. Da vær stille! Hvor gammel? Vel, alder spiller ikke så stor rolle. Skal vi si 8 eller 9? 10 kanskje? Til og med 11? Ja, 11 år passer utmerket. Å, ja visst! Jeg holdt på å glemme. Mr. Warbucks foretrekker rødhårede barn. 11 år og rødhåret, var det det? Nei, du, da må jeg nok skuffe deg, men jeg tror ikke vi har noen sånne her. Ja, men hva med den lille piken her? Annie? Nei, du vil ikke ha Annie. Hun drikker, stakker. Og hun lyger. Hun er en løgnaktig liten fyll, ikke hun? Ja, sånn ser hun virkelig ut også. Annie, kom hit litt. Annie, kunne du tenke deg å tilbringe julen i huset til Oliver Warbucks? Åh, oh, det vil jeg veldig gjerne. Det er ingenting i hele verden her. Vent et øyeblikk. Du kan få hvilket som helst barn på dette barnehjemmet. Hvilket som helst barn, bare ikke Annie. Og hvorfor ikke Annie? Jeg har jo akkurat fortalt deg at... Jeg går ut ifra, Miss Hannigan, at det kanskje har noe med denne skittentøyskurven og politi og stikking av og sånt. Kanskje jeg burde ta en telefon til Mr. Donatelli på barnehjemstyr og... Bare underskriv her. Ja, visst. Jeg skal skrive under, jeg. Jeg er hjelpsomheten selv, så hvis det er Annie du vil ha, er det Annie du skal få. Det er Annie jeg vil ha. Wow! Så om de bare henter kåpen henne, så tar jeg henne med meg med en gang. Kåpe? Hun har vel ingen kåpe? Nei, da får vi kjøpe en til henne. Wow, wow, wow! Vi kjøper den varmeste og fineste vinterkåpen vi finner. Kom da, Annie. Limousinen venter utenfor. Wow, jeg kan nesten ikke tro det. Hun kan nesten ikke tro det. God ettermiddag, Miss Hannigan, og en gledelig jul. Ha det godt, alle sammen! Jeg skal føre jul i et ordentlig hjem. Jeg lover å skrive til dere hver eneste dag. Åh, vekk, mamma! Vekk! Ender jeg opp på asylet? I tvangstrøye, hva gjør vel det? Endelig blir jeg fri fra pikebarnas tyranni. God ettermiddag, Miss Harrow. God ettermiddag, Drake. Har Mr. Warbucks kommet ennå? Nei, miss. Men flyet fra Chicago landet for en halvtime siden, så han her hvert øyeblikk. Oh, wow! Er det virkelig noen som bor her? Eller er dette en jernbanestasjon? Vi bor virkelig her, Annie. Er den nye teppelagt på plass i spisestuden, Mrs. Green? Ja, miss. Og er Stainwayen stemt? Ja, miss. Alt er på plass, miss. Og Miss Pugh har den av ynglingsretten oss til middag. Utmerket. Oh, det skal bli godt å se Mr. Warbucks igjen. Ja, 6 uker er virkelig lenge. Ja, miss. Kan alle sammen være så snille komme hit til meg et øyeblikk? Så, fort bort til Miss Farrell. Hør etter alle sammen. Dette er Annie, og hun skal være her de neste 2 ukene og feire julen sammen med oss. Annie, dette er alle sammen. Hei alle sammen! Hei, Annie!
Kan jeg ta kåpa din? Får jeg den tilbake? Selvfølgelig, Jenny. Ja, for du skjønner, jeg har blitt veldig glad I den nye kåpen med Miss Farrell. Det gleder meg. Så, Annie, hva du lyst til å gjøre først? Jeg tenker at jeg kan ta gulvene først. En skikkelig skrubb. Og så vinduene. Ja, men Annie, mens du her, kan du bare glemme alt av gulvskrubb og vindusvask. Sikkert. Helt sikkert. Du vår spesielle julegjest, så de neste to ukene skal du bare tenke på å kose deg. Cecil vil ta ut dine klær. Jeg tror grønn vil klæ ut. Nei, vent, blått. Miss Green gjør badet klart for deg. Annette vil re opp sengen. Silklakken? Nei, vent, sateng. Her tror jeg jeg vil like meg. Inn I huset, oh boy! Og tennisbanen denne vei. Og se jeg som aldri tatt I en rekkert. Bring henne trener hit før 12. Få tak I Kasper Rudd. Her tror jeg jeg vil like meg. Som en vinn tar Draken frokost når du vil. Mrs. Pew tar ditt Godt at du tilbake også. Hvordan var flyturen fra Chicago? Nei, slett ikke vers. Tog 11 timer, mellom fire steder. Alt på sin gang. Og Marie fra Paris. Har det kommet? Ja, sir. De har akkurat I ferd med å henge det opp. Der, ja. Nei, jeg tror ikke det. Grace beskjed. Ja, sir. President Roosevelt, han ber om de kan ringe ham I det hvite hus. Jeg tar det I morgen. Nå andre telefoner. John D. Rockefeller og Mahatma Gandhi. Ok, ikke noe viktig. Men litt. Nå kan vi smile hennes. Kanskje jeg kan være med til det. Fengte på badet. Ja vel, sir. Mr. Warbeck, ja, og Mrs. Pew. Ja, sir. Jeg står over middagen I dag. Jeg har alt for mange dokumenter med nå. Ja vel, sir. Men Grace, hva det? Det et barn. Dette Annie, Mr. Warbeck, den foreldreløse som skal tilbringe julen med oss. Foreldreløse? Men det ikke noe gutt. Foreldreløse gutt da. Jeg beklager, sir, men alt jeg fikk beskjed om var foreldreløs. Og ettersom de kommer I begge kjønn, så valgte jeg en liten pike. Ja, for 19 da. Annie, hva? Annie, hva da? Hva for noe? Annie, hva mer? Bare Annie, sir. Jeg har ikke noe annet navn. Ikke som jeg vet om, I hvert fall. Bare Annie. Bare Annie. Jeg lei for at jeg ikke en gutt. Hvordan ville du likt å møte Lou Gehrig, Annie? Å, oh, jo da! Det ville jeg veldig gjerne! Men hvem egentlig Lou Gehrig? Annie, jeg glad for at du så tilbring jula sammen med oss. Grace, hvis vi kan få starte med regnskapet den fyren her. Grace, hva gjør med et barn? Vel, det hennes første kveld her, sir. Virkelig? Ja, men da må vi få noe litt spesielt. Hvordan ville du lykke til å dra på kino? Oh, wow! Det ville jeg veldig gjerne. Du skjønner, jeg har hørt så mye om kinoer, men jeg har aldri vært på en. Aldri? Nei, sir. Ja, men det må vi få noe med det samme. Og kun det beste godt nok for deg, Annie. I kveld så skal du på Roxy, få en ice cream soda og kanskje til og med en kjøretur I Central Park. Wow!
Grace, glem det regnskapet, det tar du I morgen. I kveld skal du ende på kino. Ja vel, sir. Annie, hva det for noe? Nei da, det var bare at... Kom nå med det. Ville ikke på Roxy? Jo da. Det var bare det at jeg trodde det var du som skulle ta meg med på kino. Nei? Annie, du forstår. Jeg har alt for mye dokumenter med om å... Ja, jeg forstår. Annie, jeg kom nettopp tilbake fra en 6-ukers tur for å inspisere alle fabrikkene mine. Eller for det som ene av meg etter jeg idiot. Ja, jeg forstår. Det går fint. Unnskyld, sir. Det Bernard Barrett som ringer. Ja, da må ta den. Hei, Barney. Ja. Jeg landet for en time siden. Jeg kan ikke si jeg likte deg så. Stengte fabrikker. Mine fabrikker. Åh. Ja, du må få satt I gang med Roosevelt. Få noe å sette den fingeren her. Åh. Ja, du kan ikke snakke mer om det I kveld. Ja, jeg har noen gode... Eller, Barney, kan vi ikke ta den praten I morgen? Ja. Nei, I kveld så har jeg lov til en viss person, og... Og det var på kino. Nei, en 10 år gammel pike. 11. Ja, du feil. Hun 11. Drake! Ja, sir? Yttertøy. Ja, sir. Og Grace, du blir selvfølgelig med. Skal vi kjøre frem Bentleyen, eller Dusenbergen? Dusenbergen. Nei, vent. Jeg har vært innestemt på barnet med sitt liv. Vi går. Gå til Roxy? Det bare 45 kvartaler. Ja, vel, sir. Kjenn den duften. Med en blanding av undergrunnsbane og bytrafikk. Ja. Det fint faktisk ikke maken der duften noen sted. Og har man først opplevd New York, så blir alt annet Yonkers. Kraft, ditt lys, din prakt. Åh, New York, hva gjør du vel med meg? Du tar meg I din prakt. Du favner mennesker av ulike slag og alle samfunnslag. Her havner av raser en dag nå får væren smak så åh New York en levende stor by for kaldt for het for set jeg vet varmt jeg for deg New York da kom jeg an og I kjapp kino for prisen stig Washington har politikerne Hvert sted har nok sitt preg Så på New York Som en monark Fra børs til bar En Noahs ark New York Broadway
chansen til alle. Gjør nå en star av meg. Spør bare kursvinn, spør porter og hart, hvor hen de trives best. Hollywood sitter av spenning så klart, men Broadway glitter mer. Så vi igjen kommet til romantikken til Helen Trent. Hun har valgt å bevise hva så mange kvinner gjerne vil bevise, at kjærligheten like gjerne kan finne veien til en moden kvinne, og det at man 35 år og selv mer enn det, ikke en hindring når Amor spirer rammer. Åh, barmhjertige Gud, la nå det være sant! God ettermiddag, Miss Hannigan. Ah, Farrell. Tidlig ute ser jeg, etter en uke. Det noe galt, eller? Har Warbix gått lei Annie allerede? Nei, tvert imot. Mr. Warbix overbegeistret for Annie, og Annie har sitt livs største eventyr. Hyggelig det. Ja, ikke sant? De to nærmest uatskillige. Alt mulig gjør de sammen. De har vært på Roxy og på børsen, og forsøk å gjette hvor de hadde lunch i går. Waldorf Astoria. Plaza. Plaza? Og de skulle sette den i kåpen hennes. Hun elsker den. Hun tar den aldri av seg. Aldri? Aldri. Miss Hannigan, jeg vet dere en travel kvinne, men dette må faktisk undertegnes av dem før jeg kan sende tilbake til Mr. Donatelli på barnehjemstyret. Og det må skje inn i morgen klokken 10. Og hvorfor det? Fordi Mr. Warbix så opptatt av Annie. Og derfor, gjett hva? Hva? Han vil adoptere henne. Så hyggelig. Så vidunderlig. La meg nå se om jeg forstår disse vidunderlige nyhetene helt riktig. Annie skal bli ungen til Warbix. Annie skal bli datter av en millionær. Nei. Hun skal bli datteren av en milliardær. En milliardær? Så derfor ba Mr. Warbix meg oppsøke den personlig for å informere om at Annie aldri noensinne kommer tilbake igjen hit. Aldri? Noensinne? Kunne du bare hatt meg unnskyldt et lite øyeblikk? Har du noen flere vidunderlige nyheter til meg? Du fortalte dem om kåpen. Ja, takk. Du fortalte om kåpen. Ja, nei, da var det visst ikke mer. De får en god ettermiddag videre da, Miss Hannigan. Ja, god ettermiddag. Og en gledelig jul. Gledelig jul. Åh, det fortiller meg, og god jul. Nei, men hei, lillesøster. Det var jo lenge siden. Rooster. Er det ikke det jeg alltid har sagt? En ulykke kommer sjeldent alene. Og når slapp du ut fra fengselet? I går fikk for å gå oppførsel. Ja, du ikke sann. Hva satt du inne for denne gangen? En eller annen gnom fra Yonkers påstod jeg lurt han for $1,100. Åh, jeg lurer på hvorfor han påstod det. Ja. Fordi Rooster hadde loppet den gnomen for $1,100, vel? Ah, Lily. Søster, la meg få presentere deg for en venninne av meg som kommer fra Jersey City. Akkurat. Jersey City. Miss Lily St. Ridges. Oppkalt etter hotellet. Åh,
en etasje? Åh, ikke bare noen for såre øyne å se på. Åh, jo, jeg får nesten lyst til å grine. Rooster, hvis du vil gjøre søsteren din glad, så stikker du av fra parappen og tar hotellet ditt med deg når du går. Gi deg da, sier skvann da. Hold munn. Er det hjelpt ut etter en, eller? Ja, jeg venter nå på 80 dollar i posten. På torsdag, så hadde jeg ikke skadet med 10 dollar til. Niks, ikke så mye som en nikkel til undergrunnen, Rooster. Kom igjen, søster. 5 dollar. Rooster, jeg må nesten le. 5 skarve dollar. Og så du med alle dine store planer, var det ikke kakse du skulle bli? Enn du da, ikke godt Buckingham Palace dette her? Jeg i det minste forsørget. Av staten. Fastlønn, kost og logi. Jeg klarer meg faktisk ganske fint. Sis, det går for deg som det går for meg. Rett i bøtta. Hvordan synes jeg at sånn to hellige unger kan hamne her? Helt på bånd. Kan du huske hvordan vår salig mode sang til vi sovna med disse ord? Hun sa, barn, det en plass med flust av goder. Prøv på å nå dit, himlen på jord. Veien der er ikke fullt med gode løfter. Bruk livets grøfter som ledes nord. Moder vår, kan du høre oss der nede? Led oss av gårde, den breie vei. Hun ser ut som var god for en slant. Nå, hun jobber for Oliver Warbucks. Selveste Oliver Warbucks? Millionær? Nei, milliardæren, ditt dumme hotell. Hun jobber for en nærme på kakseboligen hans på Fifth Avenue. Fifth Avenue? Han bor ikke på Fifth Avenue, han? Og ikke det. Hvor bor han da, om jeg tør spørre? Foreldreløse, og som jeg hater den ungen. Hun skal bli ungen til Warbucks. Hun feller fremtiden seg rett på sølvfat. Skal den ungen få alt? Det er for støtt! Det er for støtt! Det er for støtt! Mens vi tre står fast i vrimmen, foran i himmelen, servert på fat. Det er for sterkt at mens vi får livets smuler, går hun og buler av luksusmat. Men hvem vet, du kan få oss opp av mekko, så vi kan skås for flest med grin. Kanskje juks og bedrag kan gi oss lekker. Hvor ligger den løkka henne? Og si det du da. Så prøv å gjett. Åh! Easy Street. Easy Street, easy.
Ja, bistandspresident. Nei, nei, jeg spør ikke om hjelp. Bare at noe må bli gjort. Og det brenner fort. Ja. Du, kan vi ikke snakke litt mer om det på... Fredag. På fredag. Utmerket. Og forresten, du og fru Ruse vil akkurat komme på en liten julemiddag her. Ja, noe som samtidig begynner for å tale. Du vil det? Ja, fantastisk. Ok. Ha det. Hadde annet han skulle si ja, hadde jeg aldri imitert den. Grace, han teller på New York Times og spør hva demokrater har spist jula. Ja, vel, sir. Ja. Og noterer på fredag klokka 11, så har jeg et møte med presidenten. Ja, vel, sir. Og gaven fra Tiffany's. Ja, den kom i dag tidlig. Fantastisk. Jeg har lyst til å gi en lille ting inn til å fortelle at jeg vil adoptere. Hvor er hun nå? Hun oppe på rommet sitt. Hun sitter og skriver enda et brev til vennene på barnehjemmet. Jeg kan få Drake til å hente henne. Utmerket. Du trenger ikke være nervøs, sir. Hun kommer til å bli den lykkeligste lille piken i hele verden. Selvfølgelig. Og jeg slett ikke nervøs. Bare få henne hit. Drake, Mr. Warbucks vil gjerne snakke med Annie nå. Annie, Mr. Warbucks vil gjerne snakke med henne nå med en gang. Tusen takk, Mr. Drake. Her jeg. Der du, Annie. Og hvordan har du det så i dag? Fint. Takk som spør. Og du da? Hvordan har du det? Veldig bra, takk. Annie, kan vi snakke alvorlig sammen? Du har tenkt å sende meg tilbake på barnehjemmet, ikke sant? Selvfølgelig ikke. Annie, kan vi snakke litt mann til mann? Så klart. Mm. Annie, du vet, jeg ble født av meget fattige foreldre i den fattigste slummen i New York. Og før jeg var 10 år, så begge død fra meg. Og det var der da, Annie, jeg visste to ting. For det første, jeg skulle alltid klare meg alene. Og for det andre, jeg skulle bli veldig, veldig rik. Det var lurt. Og før jeg var 23 år, så hadde jeg allerede tjent min første million. Og siden den gang, Annie, det eneste jeg brydde meg om har vært å tjene penger. Men i det siste, så jeg begynte å tenke at det spiller ingen rolle hvor mye maleri jeg har, eller hvor mye penger jeg har, hvis jeg ikke har noe å dele livet mitt med. Forstår du hva jeg mener? Så klart. Utmerket. Sånn passe. Sånn passe? Ikke egentlig. Jeg var på en stor juvelbutikken Tiffany's, og så kjøpte en lille ting til deg. Jeg fikk en gravert til meg. Å, Mille Moses, en presang til meg. Du alltid så snill mot meg, Mr. Warbucks. Å, nei. Det en sølvmedalong. Jeg har sett en slitt og ødelagt alt i går, men så tenkte jeg, hun blir sikkert glad for den igjen. Tusen takk, Mr. Warbucks. Tusen takk. Jeg må bare få den gamle først. Nei, ikke tving meg til å ta med lykkemedaljongen min. Annie, hva er det nå? Denne medaljongen. Mamma og pappa, de lot han være igjen sammen med meg da de la meg igjen utenfor barnehjemmet. Og en lapp. Og jeg vet at de kommer tilbake for å hente meg. Det å tilbringe jul her hos deg er noe av det beste som har hendt meg. Men jeg vet ikke hvordan jeg skal få sagt det. Det jeg ønsker meg aller mest i hele verden, det er å finne foreldrene mine, så jeg kan få ordentlige foreldre å være som akkurat alle andre barn. Annie da, ikke gråt. Alt skal bli bra. Og du vet, jeg skal finne foreldrene dine, Annie. Det lover jeg. Så, Annie. Kanskje du trenger en brand eller noe sånt. Så, Annie. Alt skal bli så bra, så. Frøken Annie, bare vent og se. Om det noen som kan finne foreldrene, så det Miss Warbucks. Ja, Annie. Han kommer til å bruke alle muligheter. Ikke engang det hvite hus kan føle seg trygg når han vil åpne noe. Ja, regjering og president. Om han så trenger FBI. Vil han få hele FBI? De ville se det som sin plikt. For gamle tjenester og slikt. De setter alle klutter til. Og Warbucks får det som han vil. Han vil ikke i tål, for han når sine mål. Du blir aldri foreldrenes mer. FBI? Ja, gi meg Edgar Hoover. Jeg trenger 15 beste menn. Jeg vet ikke, en dag, en uke, en måned. Jeg betaler alle utgifter.
Ja. Og en til, jeg vil ha det øyeblikkelig. Og spesielt Gundersen. Ok, ha det. Hipp, hipp, hipp! Hurra! Gi han medaljongen din. Ja, men jeg sa jo akkurat at... Annie, det kommer ikke på beste spor. Vi kan gi det til FBA, så kan han spore opp hvem som har kjøpt den. Ok, da. Kanskje du får bruk for lappen også? Ja. Annie, jeg lover deg. Om bare noen dager, så vil jeg ha sammen med foreldrene dine. Oh boy! Dette blir noe å skrive om til alle barna på barnhjemme om. Om et par dager sier Mr. Warbex at jeg sammen med mammaen og pappaen min igjen. Og da blir en god når de står begge to i døren og sier i kor hei, tro. Ja, da det en 5-10 minutters lang pause. Som Jannicke sa, det nå en pause, og dere der hjemme skal få lov til å bli med oss backstage for å høre litt fra noen av skuespillerne. Så kom igjen og bli med da! Nå er vi bak scenen, og her har vi en av de som får det til å gå rundt. Kan ikke du litt fortelle litt om hva du gjør og hva du heter? Okay. Hei, jeg heter Mils, og jeg scenarbeider og jobber med kulisser, sammen med Velle her, og veldig mange andre som jobber veldig hardt. Ja, det driver med liksom ting som skal ut og inn på scenen. Ja. Og hvordan har det vært å liksom... gjøre dette så mange under så mange forestillinger på et ganske så profesjonelt nivå? Det veldig slitsomt faktisk. Det har vært ekstremt slitsomt, og det aldri pause å få. Selv nå det pause, så må vi egentlig drive med dette her da. Men det veldig gøy, det veldig givende, og det veldig morsomt å se når alt kommer på plass. Ja, men veldig slitsomt. Du skal få jobbe videre, så sniker vi oss videre og hører fra noen flere. Det noen her som... Her står vi nå med flere av skuespillerne, og det noen dere har lyst til å hilse til som ser på deg hjemme? Starter her hos Mr. Warbox. Pappa, forhåpentligvis, hvis du ikke har sovnet, så får du noen som ser på. Hallo. Og deg da, Anthony? Jeg håper mamma og pappa ser på, men ja. Jeg vet ikke om de har trykket på linken eller ikke, så ja. Hvis vi får høre fra deg, Ada, som spiller Miss Hannigan, hvordan har det vært å sette opp en musikal? Ja, nå jo dette litt andre omstendigheter enn det vanligvis da. Det har jo vært både preget av covid, og det liksom på 2 uker har vi sett opp. Men det jo veldig, veldig gøy, og jeg føler vi har fått et veldig bra samhold med alle som med, så det har vært veldig kjekt, og det veldig trist at det siste forestilling. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Har du en favorittreplikk, eller? Ja, eller jeg har ikke en favorittreplikk, men jeg veldig glad i å etterligne folk, og det gjør jo, jeg etterligner jo Lily. Så da får jeg snakke østlandsk, når jeg sier, det for sterkt, eller hvilken etasje? Så ja, det koser jeg meg. Det høres bra ut. Så får dere lykke til videre i akt 2. Bli med videre, så ser vi om vi finner noen flere å prate med. Ja. Inspirasjonsbilde. Her vårt bilde som vi tar på for hver gang vi skal ut på scenen. Ja, det ser ut som Jannicke, eller hva? Ja, dette vårt teatersjef. Hun som har kontroll på hele stykket.
Men nå som jeg har deg her, kan ikke du hilse på meg I rolle? Hei! Og hva din favorittreplikk? Min favorittreplikk, det tror jeg må være Åh, wow, jeg kan nesten ikke tro det! Ja, det høres bra ut. Men hvordan det fra liksom vært Annie nå I to uker til å være, gå tilbake til å være Helene? Det litt, litt kjedelig. Det liksom, det litt gøy å spille Annie, men det jo litt deilig å komme tilbake til meg selv. Ja, det jo fordeler og ulempe ved alt. Takk for at du hadde tid til Thor. Så kan vi... Ja, vi har noen som vil hilse til bestefar her borte. Det meg. Hei, bestefar. Man må hilse til hele familien. Hei, mamma, hei, pappa, tante og onkel og søskenbarn og alt mulig. Tror du de stolte av deg nå? Jeg håper det. Jeg vet ikke hvor mye de har sett av meg da, men jeg håper litt. Det må de være. Jeg ikke mitt vanlige element, så jeg håper det. De nok helt sikkert ja. Veldig stolte av deg. Jeg håper det. Tror du har lykke til I andre akt da? Ja, det flere som vil hilse. Hei, hei, hei. Det noen dere har lyst til å hilse til I dag, eller som ser på hjemme? Ja. Mamma og pappa. Vemund, Tarjei, Mari, Sondre. Ja, egentlig alle I den gamle klassen min. Jeg glemte Juliane, glemte jeg. Hva andre? Brage ser jeg ikke på, men April, hun ser heller ikke på, men... Ja, men de vil gjerne hilse. Det en gjeng, ja, du vil hilse ja. Til. Og hva med dere andre da? Nei, mamma og pappa, de sitter I salen da, så... De sitter I salen. Og deg da, Gard? Hei. Ja. min mor sitter og ser på. Det hun vel den eneste. Så bra. Nei, men har du en favorittreplikk, eller Mr. President? Ja, men jeg sa noe I sted, men... Ja. Politi! Arrester dem! Ja, da kommer jeg igjen. Ja, der kommer jeg. Så ja, her ser dere at de spiller bak backstage også. Men takk for intervju. Har du tid til to ord, eller Malin? Ja. Hvilken rolle det du spiller igjen for de som ser hjemme? Grace Farrell. Og kan ikke du hilse på meg in character? God ettermiddag. Mitt navn Grace Farrell. God ettermiddag. Hvordan har det vært å sette opp en musikal så langt og liksom gjennomføre? Nå vi jo snart ferdig. Kjempegøy. Jeg koser meg så mye. Det blir så trist. Jeg kommer til å gråte når vi synger I morgen på applausen, men... Åh, ja, man ser det på scenen at det ser ut som dere koser dere veldig. Det bra. Så det veldig, veldig gøy å se på. Så der dere gode. Men føler du at du har blitt kjent med mange nye da under disse to ukene? Ja. Det jo mange jeg ikke har snakket så mye med før, som har fått roller som jeg spiller en del mot, så det veldig gøy. Ja, det skjønner jeg veldig, veldig godt. Du gjør en supergod jobb, og lykke til videre I akt 2. Her vi, nå vi fortsatt backstage, så her ser det ut som vi har kommet til noen dansere. Hva rollen din? Jeg barnehjemsbarn. Du barnehjemsbarn og danser? Ja, danser. Og du, Maren, hvilken rolle det du har? Jeg spiller fløyte I bandet, ja. Og du, Celine, du skuespiller, barnehjemsbarn. Mm. Så gøy. Det noen dere vil hilse til som ser på hjemme I dag, eller? Ja. Familien på hytta! Og du og Ida? Ja, jeg har noen tanter og onkler, og så mamma og pappa som ser på I salen. Og Audun og Helene. Og deg da, Maren? Jeg tror jeg har mamma og pappa hjemme, ja. Og så hilse til bestemoren min, som sitter hjemme I Horten og ser på. Så bra. De nok veldig stolte av dere nå, alle tre. Takk for... Kan jeg være? Ja. Her står jeg nå med Molly. Ja. Og jeg skal si hei til mamma og mormor. Håper dere koser dere med vafler. Og hvis pappa ser på, som jeg håper de gjør, så sier jeg hei til deg også. Og kanskje morfar I hele grunn. Hvordan det vært å spille inn musikal på denne måten? Har du gjort det før? Nei, aldri. Veldig gøy. Veldig spesielt. Mye mer jobb enn man tror. Mm.
Så bra, ja. Bak der har vi faktisk selveste regissøren av dette hele, Jannike. Kanskje hun har 10 til 2 ord. Jannike, har du 10 til 2 ord fordi du er hjemme? Hvordan har det vært å endelig få sette opp en musikal uten koronarestriksjoner og endelig ha publikum igjen? Det er jo helt fantastisk. Det er dette her som er supergøy, å kunne få lov til å gi det direkte til folk. Det er gøy å gjøre det til de som kan se hjemme, da. Men fylle salen, det gir noe ekstra. Og det er jo mange ulike karakterer i dette stykket. Er det noen du liksom liker ekstra godt i Annie? Det er utrolig mange roller. Jeg satt og leste manus skulle skrive det. Det er ufattelig mange roller, og det som egentlig slår meg litt, er at når jeg sitter og ser det så mange ganger, så blir du liksom, du oppdager litt sånn, nesten litt sånn nye ting ved det hele tiden, så det er veldig vanskelig å trekke fra ben. De er liksom kule på hver sin måte. Ja, jeg skjønner det godt. Nå har jeg sett det 3 ganger selv, og jeg også oppdager nye ting ved det for hver gang. Og nå er vi jo snart ferdige. Hva er det du kommer til å savne mest med musikalperioden? Det er jo jobbe med dette her som jeg synes er så utrolig gøy, og den fine gjengen som vi har blitt sammen, og bare, ja, som gjør det der med sang og dans og skuespill. Jeg gjør jo det for så vidt hele tiden, men ikke så konkret som jeg gjør akkurat nå, da, i de 2 ukene her. Nei, det er fantastisk. Du har virkelig stått på og gjort en super duper jobb, så det er lov å klappe seg litt på skulderen og løfte, ha beina høyt hevet til morgen. Det var fra Jannike, og her er det flere som vil hilse hjem. Hei, mamma, pappa, farmor, farfar, og mormor, og lillesøster, og hunden. Det var det, takk for meg. Men når jeg først tar deg her, hva er det, kan ikke du ta og fortelle meg din favorittreplikk? Nei, jeg aner ikke. Det er noe, jeg vet ikke helt. Mange synes jo rollen min passer meg litt, for jeg er litt sånn sassy da. Men ja, jeg vet ikke helt. Men jeg har ikke så mange replikker, så jeg vet ikke. Men ja. Ja, ja, du er flink uansett, Maja. Så må du lykke til i akt 2. Ja. Da skal vi ut på scenen igjen, og vi er snart i gang med akt 2. Her gjør de seg klare til akt 2. Skal vi gå ute? Ja. Kommer vi oss ut her? Oi, nå må vi kanskje bort. Her. Oi, vi går bare bak her. Ja, den er grei. Og nå er det rett før vi starter, men vi kan få 2 ord fra trommisen først. Hvordan har det vært å spille i musikalband? Veldig artig, ja. Det har vært krevende siden vi har hatt mye syke folk, men det har vært veldig artig. Ja. Men du har jo spilt i en del band før. Hva er liksom forskjellen på det og sånn musikk du spiller nå? Her er det jo mye mer sånn, man må følge skuespillerne da. Er det mer cues, så vi må lytte mer. I forhold til når vi spiller et band, så er det mer, ja, vokal. En som er på vokal liksom, som om det er å følge, så ja. Høres bra ut. Og nå er det helt til slutt. Skal vi høre 2 ord fra en av disse fantastiske stream-elevene som filmer hele forestillingen, som gjør at dere der hjemme får se. Hei Larsen, du har nå stått på alle forestillinger og filmet, du. Det har jeg. Det har vært tungt, men det er godt å ha den siste. Ja, men
Hvilke utfordringer er det når man skal filme sånn som du gjør? For du har jo ganske stort utstyr, mye utstyr. Ja, det er noe... Pass på, alle batteriene er på plass, og ja, egentlig mye med kamera og litt sånt, kan vi si. Oi, der ble det mørkt. Og der starter vi igjen nå. Kos dere med akt 2. Kjære, hør min bønn til alle nå i kveld. Så henter nok snart far og mor meg, tror jeg. Ja, tusen takk, Jenny. Tusen takk. Og her på Amerikas favorittradioprogram, Oxten Smiltimen, med gode gamle, lettrørte Bert. Ja, og en tåredryppende historie. Tusen takk, Bert Healy. Men uansett, husk... Smil for søren! Smil! Ja, helt riktig, Wacky. Smil for søren. Smil. Nei, men se! Se hvem som kommer inn i vårt smilestudio. Ja, så sannelig, det er ingen ringere enn den styrtrike industriæren og børsmilliardæren Oliver Warburg. God kveld, Oliver Warburg. Så hyggelig av deg å stikke innom. God kveld, Bert Healy. Hyggelig og flott å være her. Forstår jeg slik at du har noe viktig å fortelle alle Oxent-vennene i de tusen hjemme? Det er helt riktig, Bert Healy. Søttesaks lille Annie her ble etterlatt på et barnehjem. New Yorks kommunale barnehjem, en kald desembernatt. Ja, faktisk på selve nyttårsaften. Og da var jeg bare 2 måneder gammel. Oliver Warburg, forstår jeg slik at du vil starte en stor etterforskning for å finne foreldre til søte lille Annie? Det er helt riktig, Bertili. Jeg starter en stor etterforskning for å finne Annies foreldre. Og ikke bare det, om jeg finner dem og kan bevise at de er Annies foreldre, så vil jeg utgi en sjekk på $50,000, slik at de og Annie kan starte et nytt og bedre liv. $50,000? Oliver Warburg, du... Wow, oh wow, 50 000 grunker. Hysj, Wacky, dette ikke noen vits. Vet jeg vel, Mr. McCracken, ingenting du sier noen vits. Og dessuten så beveger du leppene dine. Ja, hennes foreldre. Kontakt Oliver Warburg via Oxen Smiltimen eller direkte hjem til ham på... Hjem til meg på 987 5th Avenue, New York, New York. Ja, det var 987 5th Avenue, New York, New York. Tusen takk skal du ha for besøk, Oliver Warburg. Takk for at vi kom, Bert Healy. Og la meg også få benytte anledningen til å takke produsenten av den nye Oxident-tannpastaen. Med mirakelmiddel K64 som det knekker på dårlig ånde, for det fikk lov til å komme til deg. God kveld, Bert Healy. Ja. God kveld, Oliver Warburg. Ja, hennes foreldre, om dere har hørt det der, skynd dere og ta kontakt. $50,000 og en vidunderlig datter venter på dere. Så skynd dere og ta kontakt fortere enn svint. Ja, tida går så alt for fort når du sammen med Oxident-vennene dine, og sekundene tikker fra oss. Vår torsdag hyggestund tikker over i historien før du rekker å si Oxident. O-X-Y-D-E-N-T! Ja, og stjernetannpastaen som gjør tennene inne holder vi til å vite. Alle Oxident-vennene her i Smilstudiet sier på gjenhør. Boylan Sisters. Connie. Ronnie. Bonnie. Fred McCracken. Og Wacky. Og ikke glem, Jimmy Johnson, verdens beste halloman. Og gode gamle Bert, som sier... Hei, tigerfant, hei, verdensband. Hver har jo sin stil, men husk nå på det som teller mest, det ditt smil. Alle teller her, hatt, sko og klær, stil og seks og pil, men husk nå på det som teller mest, det ditt smil. Når du går på strøket, så blås i hva du har på, det det du har fra her til der. Kommer nå, så spør jeg.
vi er, jo smilende bør du ha steppende tær. Derfor trylle på Lund Sisters. Alt teller her, hatt, sko og klær. Stil og seks og pil, men husk nå på det som teller mest og steller best. Det ditt SMI, et smil. Ja, da var det på tide for gamle Bert, Frøyes lille gullgutt, til takk for aften. Så ses vi neste uke, på samme tid og samme kanal. Bonsoir, buenos noches, gute nacht, spakoyen noc. Jeg glemte nesten. God natt! Jeg skulle nesten tro det var moren hennes. Unnskyld, miss. Er det de som styrer dette barnehjemmet her? Ja, og hva så? Ralph, jeg er så redd. Tenk om det har hendt henne noe. Slapp av, Shirley. Vi finner sikkert. Og så får vi ta med oss hjem. Si meg, miss, var det her for 11 år siden? Jeg var det, ja. Det var vi også. Ut på trappa. Vi visste ikke hvor vi skulle gjøre av oss, eller ungen vår, som var etterlåtte her ut på trappa. Der ute på trappen, vår egen lille Annie. Milde himmel, er dere hennes foreldre? Ja, det er vi. Jeg kan nesten ikke tro det.
Ennis foreldre, hvor sa du dere var fra igjen? Vi kommer fra en gård nordfra, med grensen til Canada. Med frisk luft og friske husdyr, kyr og høner. Og en harne så gala i litt siden, kikkeliki! Rooster Henning in the Chinese Little Sister. Milde himmel, Rooster, du utrolig. Jeg hadde aldri verden kjent deg igjen. Og hvis vi kan lure deg, så lurer meg Warbucks. Og blåser den for $50,000. Og finner veien vår inn til Easy Street. Jeg kjenner en fyr over 11 år i Brooklyn. Han kan fikse alt av de viktige papirene og sånn fødselsbevis til Annie. Men det vi trenger deg, søster. Alt du vet, alle gode bitene du vet om Annie, skal hjelpe oss å fikse en vei vår her. Alt det jeg vet om Annie, det ikke småtterier. Hva ligger det i det for meg? En trener eller bytte? Halvparten. Halvparten? Halvparten! Halvparten! Ligger som fordeler, ta smitten, 25,000 gærlinger til hver. De pengene skal bli vores fortere enn svint. Det var noen av de gode gamle triksene vi lærte av mutteren. Ingenting her. Masse oppi her. Vi sparer litt en pisspark i starten, så får vi ungene, så får vi pengene, og så får vi fart ut av byen, fortere enn svint. Ungen, ja. Hva gjør vi med den? Slapp av. Jeg har denne her. Og vips. Hvis vi har noe vekk, så blir de borte vekk. Og så møtes vi og deler i 50,000. Hvor? Gjett. Lett. Easy Street. Har fremdeles ikke vist tegn til å innfri noen av valgløftene sine. Når vil vi se noen ting bli satt I gang? Klaging, syting og klaging. Finnes det ikke annet enn kritikk å få? Virker ikke sånn. Når skal det slutte? Selv avisen etter oss leser det Washington Post. Kjære venner, det som jeg alltid har sagt. Det ingenting annet å frykte enn frykten selv. Husk at bak skyene himmelen evig blå. Og det som viktigst ditt smil. En Oliver Warbucks med følgesør. Utmerket. Slutt dem inn. Oliver, gamle venn. Godt hadde tid til å komme. Glede på min side, Franklin. Og hva så dette for en charmerende overraskelse? Det her min lille venninne Annie. Ja, hun hadde så lyst til å møte at jeg kunne ikke dy meg selv og ta med på dette besøk. Annie? Ja, visst. Annie. Den fortryllende lille stemmen til radioen I går kveld. God dag, herr president. God dag, Annie. Jeg må si... Like søt å se på, som du var nydelig å høre på. Tusen takk, herr president. Vel, skal vi se å komme I gang? Vi får gjøre det. Annie, hvis du bare venter utenfor. Slutter, Oliver. La Annie bli. Det at barn inne kanskje det som skal til for å få frem det beste I oss. Som du vil. Annie, sa det pent. Oliver, du kjenner selvfølgelig alle her. Men kanskje du, Annie, vil bite hvem vi? Arbeidsminister Perkins. Utenriksminister Hull. Finansminister Morgenthau. Innenriksminister Ickes, og sist men ikke minst, min gode venn og medhjelper, Louise Howey. Well, Oliver, jeg svært interessert I å høre hvordan du ser på tingene I stillestand. Jula står for døra, men bak den samme døra står både nød og elendighet. Jeg tenker meg på å få satt julene I gang igjen, på å åpne mine fabrikker og få satt arbeiderne inn I arbeid. Herr president, ifølge mine siste rapporter så det nå over 15 millioner arbeidsløse, over 50 millioner som lever under fattigdomsgrenser. Om jeg får si noe her, president, så tror jeg kanskje ikke at arbeidsledigheten vårt største problem akkurat nå, for vi står også I fare for at det kan bryte ut krig. Nei, kom ikke med Tyskland! Folk sulter I landet! Harald, jeg klar over det, men I det lange løp, så... Kordel, det ikke noe som heter I det lange løp, om man sulter. Vel, mine venner, da vi det minste enige med at situasjonen totalt håpløs, og den blir bare verre og verre. Det kommer en dag. I morgen. Du må tro... Hysj, lille venn! Hysj, Harald! Hva var det du sa, Annie? Ja, kom igjen, ikke vær genert.
Det tross alt fortsatt et fritt land. Vi glemmer alt nok I morgen. Plagene vil jages hen I morgen. Det blir sol som dagen I Reis opp. Hørte ikke hva jeg sa? Reis opp og syng. Synge? Ja, for søren. Syng som Annie. Jeg har jo nå tatt følgende avgjørelse. Om det noe min regjering skal stå for, så det optimisme for landets fremtid. Syng. Det kommer en dag I morgen. Høyre. Du må tro og håpe at I morgen blir det sol. Perkins. Vi glemmer alt nå. Dagen I dag tung og dyster. Må du aldri gi opp, nei stopp med det. President. Ja, visst. Unnskyld meg. Ja, det ikke til meg. Det til deg, Oliver. Hva? Fra din sekretær I New York. Det står hundrevis av par stimler seg sammen foran huset på 5. Avenue og påstår at det Annies foreldre. Jeg har begynt å intervjue dem og foreslå at de kommer fortest mulig tilbake, undertegnet Grace Farrell. Annie, den smiletimen var så mange som har hørt på. Kanskje flere enn jeg hadde regnet med. Å, Millie Moses! Hundrevis av par? Da må det jo være sikkert at noen av de foreldrene mine. Vel, Oliver, du vet hvor glad jeg for å ha deg. Og ikke minst deg enig. Men jeg tror det viktigere at dere kommer dere tilbake til New York fortest mulig. Hvis det ikke gjør noe for deg, president. Annie, kom. Ha det godt, alle sammen. Ha det bra. Og ha det godt til deg også, president. Tusen takk for at jeg fikk komme. Annie, det jeg som skal takke. Det optimistiske mennesker som deg en president trenger rundt seg. Herr president. Kan vi sette I gang flere hundre eller tusen prosjekter finansiert av staten? Vi kan bygge nye devnier. Nye motorveier. Skoler, bygg. Herr president, det vi må gjøre å gi dette landet en ny fremtid. En ny holdning. Et nytt mål. Et nytt ideal. Et nytt håp. En ny tro. En ny morgendag. Mine venner, en ny giv. Miss, men det fortsatt ikke noe tegn til Mr. Warbucks eller lille frøken Annie. Drake, se på alle disse skjemaene. Du klar over at vi har snakket med 627 kvinner som påstår Annies mor, og 619 menn som påstår de faren hennes? Det blir til sammen... 1246. 1246 løgn, altså, Drake. Vil aldri I livet tro det fantes så mange uhedelige mennesker I New York? Ja, noen av dem kommer fra utenbyst da, Grace. Grace, vi tilbake! Hvor alle sammen? Hvor alle sammen som var? De godt igjen, Annie. Jeg lei for å si det, men de var løgner og bedragere I hele bunten, og bare ute etter de 50 000 dollarne. Er det helt sikkert? Ja, dessverre. Ingen av dem ante noe medaljongen. Annie, jeg så lei meg. Og jeg som var helt sikker på at noen av de var foreldrene mine.
Miss Warbucks? Ja. Den här kom en agent från FBI. Det är Gunderson. Han skriver att han har spurt om lagen din till Utica, New York. Oh, wow! Han säger att det blir producerat och sålt över 20 000 styck av den typen med lagen. Oh. Den typen med lagen? Ja, nej. Han skriver att chansen att finna föräldrarna vid rappen med lagen är lik null. Jag beklagar, Annie. Det går fint. Jag menar, wow! Du gjorde ju allt du kunde. Och hvis inte du kan finna det, så är det ingen som kan finna det. Och en liten pike som mig, de klarar sig nog säkert gott på egen hand. Jag menar, se på dig, du har klart det gott. Med sådana fina dussenbergare hängande på väggen och allt möjligt. Unnskyld, sir, men vi må ut och checka dagens middagsmeny. Ja. Annie, en dussenbergare är en bil. Oh. Lou Gehrig spelar baseball för New York Yankees. Och antingen bevitt. Min formue är bland det största som ges. Mitt namn kan bli sett i varannan avis. Trots det gick jag runt och var slett icke glad. Jag manglet visst noe, men vad tale jag håller. Och jag har gett namn till ett stort hospital. Trots det gick jag runt och var slett icke glad. Jag savnet visst noe, men Har du den papiren från advokaten jag gav dig igår? Ja visst, ett ögonblick så är det här. Eller Grace, vänta lite. Annie, sätt oss med. Vad ville du sagt om att adoptera dig? Adopterat mig? Ja eller nej. Hvis jeg ikke kan ha noen ordentlige foreldre, er det ingen i hele verden jeg vil ha som pappa enn deg, Mr. Warbucks. Greg! Ja, sir? Vi skal ha en stor adoptionsfeiring for Annie. Ja, sir. Og Grace, gi beskjed til Miss Pium og fyll huset med gjester. Vi trenger blomster, kaviar og kassevis av champagne. Annie, her blir ingen vanlig adoptionsfeiring. Her blir ditt livs største øyeblikk.
og du kan invitere hvem du vil. Hvem du vil i hele verden. Hvem jeg vil i hele verden? Ja. Da vil jeg gjerne at Miss Gray skal bli bedt, og Mr. Drake, og Mrs. Pugh. Jeg mener, jeg vil at alle her skal bli bedt. Annie, du har rett. Vi inviterer dem alle sammen. Drake! Gi beskjed til Avanza og skal pynte seg, og de er herved invitert i Annies store adopsjonsfeiring. Den saken grei, nå holder vi sammen. For det vi hop, som barken og stammen. Hvem trenger solen mer om skyet trenger på? Du gjør min himmel evig blå. Du tvinner meg lett, rundt min lille finger. Mitt liv ble til sang og klang for det vinger. Hva vil du synge nå i badet, svar du meg? Tralalala, for jeg har deg. Altid gåver en plage. Gjenta det om du tør. Altid gåver en plage. Ingen ting blir som før. Jeg bankerott. Jeg bader i penger. Men har jeg kun deg, har jeg alt jeg trenger. Sin honning først da har den det godt. Ditt liv ble en kamp for makt og for ære. Blank akser og par var jeg blant de svære. Nå teller kun en ting i livet nå for meg. Min rikdom at jeg har deg. Skal du? Men alle pyntet opp og klar for fest. Fantastisk. Grace! Rex? Ja, du skal pynte oss litt. Så, med Grace, så var det en fantastisk fin kjole. Tusen takk, sir. Ja, vi har nett fint med Annie styr kjola, og Cecilie gjør noe nytt med årene. Jeg vil ansvare noe nytt og gøy med. Kan vi sende ikke noe, og de kommer barn hjemme på barnet komme? Hvorfor ikke? Selvfølgelig. Unnskyld oss, fader.
Shirley, se! Det ungen vår, Annie! Hva dere for noen? Og vi moren og faren din gode ungen! Mitt navn Ralph Mudge, og heter kona mi Shirley. Og selv om du aldri har visst det, så du Annie Mudge. Annie Mudge? Vi var helt på Annie. Vi var soltene, fattige. Vi visste ikke hvor vi skulle av oss. Og så fikk vi et tilbud om å jobbe på en gård opp med grensen til Canada. Det var ikke plass til de barn der. Så jeg vet ikke hva helt mennesker deg, Annie. Så måtte vi la deg være igjen. Mr. Mudge, vi har snakket med svært bevis. Mange mennesker. Jeg trenger bevis på hvem jeg er, så klart. Se, her mitt førerkort. Og Annies fødselsattest. Født pike, Anne Elizabeth Mudge, 28. oktober 1922 i New York. Foreldre, Ralph og Shirley Mudge. 28. oktober? Det bursdagen min! Det stemmer, Mr. Robux. Ja, men det stemmer vel, men... Dere må tro oss. Vi kom med bussen nå fra i går. Gikk etter barnehjemmet. Og da fikk vi beskjed damer som var der at vi kanskje kunne finne Annie her. Mr. Mudge, på den kvelden da Annie ble... Ja, det noe jeg også ikke fortalte, men når vi forlot Annie med trappa, så la vi igjen en medaljong. Hun har den jo rundt halsen! Og se her. Her en del vi beholdt. Og se, vi passer perfekt sammen! Det ikke lenger tvil, du vår Annie! Endelig sammen igjen! Så kan de bare pakke sammen sakene, så kan vi reise. Hun deres. Nei! Men et øyeblikk, Mr. Mudge. Hva med pengene? Penger? Nei, vi har ikke så meget, men vi gjør hva som helst for å få Annie tilbake. Så dere mener at dere ikke har hørt om belønningen på 50 000 dollar til Annies virkelige foreldre? Nei, det har vi ikke hørt om, men samme det kan det være. Vi trenger ikke noe sånt. Nei, Annie kan ikke måles i penger. Men på den andre siden så har vi jo den gården vår opp med New Jersey. Og med 50 000 så kunne vi gitt Annie det livet hun virkelig fortjener med frisk luft. Fersk egg, fersk melk. Fersk landbrød? Fersk landbrød, ja. Så det var bare en sjekk på 50 000, underskrev jeg Ralph Mudge. Det stemmer. Men i morgen? I morgen? Ja, du kan takke mot at Annie får tilbringe en siste kveld her hos oss. Bare så vi opplever jula. Ja, vel, selvfølgelig, som de vil ha det. Da snakkes vi i morgen, da. Ha det bra, jenta vår. Gledelig jul. Gledelig jul, ja. Beklager. Stopp. Du får verke til i meg og god jul. Ja, Annie, det får jo si hva fantastiske nyheter. Ja, helt fantastisk. Annie har funnet foreldrene sine hjem, og de så ut til å være et hyggelig par. Et hyggelig par? Tenk så heldig du er, Annie. Ja, jeg heldig, jeg. Tenk dere om jeg. På landet. Drake. Ja, sir. Vi trenger selvfølgelig champagne. Altså. Tenk det, jula som får døra, og Annie har fått den beste gave du kunne ønske seg. Virkelig foreldre. Jeg vil utbringe en skål. Til Annie Mudge. Til Annie Mudge. Annie! En riktig gledelig jul. Gledelig jul. Jeg nyter det hvis ikke å synge «Jeg er så glad hver julkveld». Jeg mistet hun. Jeg mistet henne. Sir, det var noe rart med denne Mr. Mudge. Jeg kan ikke helt sette fingeren på det, men jeg tror jeg har sett ham før. Jeg har på følelsen at han ikke den han utgir seg for. Franklin, nå trenger jeg din hjelp. Selvfølgelig, Olvur. Du vet jeg gjør alt for deg. Ok, nå setter vi i gang. Alt er bra å bo hos dem. Det blir sikkert bra. Alt blir idyll for alle oss tre. Jeg trives nok på landet et sted. Og en dag har jeg glemt hvor god han var mot meg. Skal det ikke det spor, nei, tror jeg. Riktig god jul, Annie. Ja, en gledelig jul, Annie. God jul, Mr. Warburg, og god jul, Miss Farrell. De har med til opp. Ja, foreldrene mine kommer vel straks for å hente meg. Så jeg tenkte det var best å være klar.
Men du hjemme med tidlig oppe selv. Ja, vi har faktisk ikke vært I seng siden hele tatt, Annie. Vi hadde nok satt fingrene våre I. FBI har vært der og bedt om andre som Nei. Annie, jeg har noe veldig alvorlig med å snakke med deg om. Og det har presidenten lovet å hjelpe meg med. Herre president. Gledelig jul, president. Gledelig jul, Annie. Må si, det virkelig hyggelig å møte deg igjen. Hyggelig å se deg igjen også. Ja, Franklin. Ja, Annie. I dag morgen så hadde vi besøk av selveste FBI-sjefen John Edgar Hoover. Og han hadde noe meget trist å fortelle oss. Gjennom papir og skriften på den lille lappen du alltid bærer på, har FBI endelig klart å fastsette identiteten til foreldrene dine. Ja, de kjenner jo jeg også. Ralph og Shirley Mudge, og jeg Annie Mudge. Nei, vennen din. Og dem ikke foreldrene dine. Dine egentlige foreldre David og Margaret Bennett. David og Margaret Bennett? Jeg skjønner ikke. Annie. Annie. Foreldrene dine, har gått bort for mange år siden. Mener du at de døde? Du jo ordentlig foreldreløs. Akkurat som alle de andre barna på barnehjemmet. Ja, jeg har vel egentlig alltid visst at de måtte være døde. For jeg visste jo at de var glad I meg. Og da hadde de jo helt sikkert kommet og hentet meg. Ja, hvis de hadde levd, altså. Men jeg glad I deg, Annie Bennett. Og jeg glad I deg, Mr. Warbucks. Men hvem I hule heter Ralph og Shirley Mudge? Bra, jenta mi. Sånn skal det låte. Ja, hvem I hule heter Ralph og Shirley Mudge? En fødselsattest ikke mulig å forfalske. Men de visste det om medaljongen. Medaljongen, ja. Ja, det den store gåten. For det var bare vi og FBI som visste om den. Og Miss Hannigan. Selvfølgelig Miss Hannigan. Miss Hannigan, sir. Og alle barnens barna. Slepp dem inn. Miss Hannigan. Dem kan de tro jeg glede meg til å møte. Å, I like måte. Har du kjent igjen hvor som helst? Du Oliver Warbucks. Mange millionæren, ikke sant? Så sant, så sant. Og nå må vi treffe Reftsen her også. Her min sekretær, Miss Farrell, som du allerede har møtt. Og her, Amerikas president, Franklin Delano Roosevelt. Hei, alle sammen! Hei! God jul! Sjekk drømmehuset. Det vel ingen som en runde som dette, vel? Men hør her! Det presenter til absolutt alle! Moses! Sir, et brev fra FBI. Tusen takk, Drake. Ja. Og med det så falt alle blikken på plass. Annie, kom hit litt. Se på dette. Å, Mille Moses, det hadde jeg ikke trodd. Ikke på 1000 år. Nei, nå får nasjonen og konen vente. Får I melde, Mr. og Mrs. Merch. Vær snill og slapp dem inn. Stor glede. Stikk på. Gledelig jul og signe I tiden, alle sammen. Gledelig jul. Hei, jenta vår. Nei, vi skal ikke være en så forstyrrelse her I juletiden, så vi kan bare hente Annie og sakene og så klart sjekkene. Sjekkene? Ja. Jeg har nesten glemt av den. Ja. Her har vi da en ferdig utskrevet sjekk på $50,000 til en, Miss Mudge. Ja, utskreves Mrs. Mudge. Ralph Mudge. Ralph Mudge. Ja. Men bare sjekk sjekken, I tilfelle. Ok. Utbetales til spillet ute. Riktig, spillet ut Daniel Francis Hannigan, også kjent som... Rooster Hannigan, også kjent som Ralph Mudge, også kjent som Danny med fingra. Franklin, ikke bedrageri nok for de federale myndighetene, og ikke dine livvakta arrestasjonsrett. Du helt rett, Oliver. Louise! Ja, sir. Arrester dem. Med største fornøyelse, sir. Ja, og Louise, jeg tror du finner at den der damen, deres medsammensvorene. Vær selv arrester hun også. Meg? Jeg har ikke sett det der paret før I går. Gi den du da! Ja, søster, skal Rusty I buret? Skal du det også? Warbucks, Oliver, jeg har det aldri vært med. Spillet ute. Annie, elskede lille Annie, fortell disse forvirrede menneskene hvor snill og god jeg alltid har vært mot. Det går ikke, Miss Hannigan. Du må huske hva du alltid har lært oss. Aldri å lyve. Og din møkkeunge!
Nå skal du høre min lille hemmelighet. Jeg har aldri tålt trynet ditt, din heldige gris. Fingrene av fatet, din Laban. Ja, Nino, som du ferdig, vil jeg gjerne møte vennene dine. Alle sammen, dette Miss Grace Farrell. God dag! Hei, unger. Og dette Mr. Papa Warbucks. God dag! Ja. Og dette Amerikas president. God dag! Hei, unger. Hør her, alle sammen. Jeg har skikkelig gode nyheter. Miss Hennigan borte for godt. Ja! Yeah! Så nå, barn, blir det slutt på skrubbing og barnearbeid. Så i stedet skal dere få et nytt lærerværelse med egne lærere. Men hør her. Dere trenger aldri mer å spise sild eller kald grøt. Ja! Ja, barn, for dere, ja, kanskje for oss alle, så tror jeg denne jula blir starten på et nytt og bedre liv. Ja! Nå depper man av depresjonen. Budsjettene sprakk, vår børs fikk et krakk. Og krisene kveler nasjonen. Nå strammer vi inn, sin nissenes grinn. Det alle behøver er drømmer. Som dere ikke har sett på scenen, og vi gir en stor applaus til Stream og PR og bakveggruppen. Og til inspirasjon og stippegruppe og kafé, hvis dere der, så dukk frem på scenen.
kom ut og frem! Stor applaus til kostyme og sminke som har fikset og ordnet alt det dere ser de har på seg. Og til kulissegruppen og scenarbeiderne som på plass hele tiden. Stor applaus til alle danserne våre. Til våre koreografer som har laget alle koreografiene dere har sett I dag. Stor applaus til barnehjemsbarna. Og til tjenere og radiofolk. Regjeringen og Hoovervillfolket. Til Miss Hannigan, Lily og Rooster. Og til Grace, Mr. Warbuck, Sandy og Annie. Ja, det noen flere som må takke seg, folkens. Og jeg vil gjerne takke tre personer. Eli. Eli spilte Annie for 5 år siden, og har siden den gang vært på musikkteater I skolen, og har vært her og hatt god kontroll på våre dansere. Så Eli, du må komme frem her. Tusen hjertelig takk. Og Nora, som var her I fjor som elev, og som I dag, dette året har vært Jannikes høyre hånd, det vel Nora? Kore Nora, Nora, nå. Vær så god. Og sist, men på ingen måte minst, Jannike. Musikalen hadde ikke eksistert uten Jannike, det tror jeg kan si med sikre ord. Og Jannike, hun har stått her med plutselig var 80 av eleverne, 80 av 150 elever ute med korona, når vi hadde liksom en uke, halvannen uke igjen til forestilling. Dette går bra, sier Jannike da. Og hun aldri stresset, I hvert fall ikke synlig, og det helt utrolig hvor god kontroll hun har, og hvor mye hun betyr for dette her. Så gi verdens aller, aller største applaus til Jannike. Applaus!